Hvorfor fikser dere ikke utslippene i Kina? Nei, det er jo fordi vi er i Norge, så jeg har ikke akkurat mulighet til å fikse utslippene i Kina, men vi kan jo gjøre det vi kan i Norge. Jeg jobber jo da som YouTuber, så det er ikke så lett for meg å gjøre så mye med utslippene i Kina. Vi vet at alle utslippene de er jo lokale. Hvis vi klarer å kutte noen utslipp i Oslo, så kan vi kanskje finne måter som andre i verden kan lære av oss at man kan kutte utslipp på. Og det gjør vi for eksempel når det kommer til fossilfrie anleggsplasser. Der er kineserne veldig interessert, og de har kommet til Oslos byggeplasser for å lære av dem. Det er også litt gøy. Folk som sier hvorfor fikser dere ikke utslippene i Kina i det spørsmålet, så ligger det jo på en måte i grunn at de bryr seg veldig mye om utslippene i Kina. Da bør det jo stemme på partier som vil gjøre noe med utslipp i Kina.